tall som er veldig, veldig sentralt i matematikken, det er tallet e. Og e, det er sånn cirka lik 2,718281828, og så videre og så videre. Det har uendelig mange desimaler, og er derfor et irrasjonalt tall. Et annet irrasjonalt tall, det er jo for eksempel pi, som er sånn cirka lik 3,14159,26, og så videre. Har også uendelig mange desimaler, og vi kan jo dermed ikke skrive pi eller e nøyaktig som desimaltall. Men definisjonen av tallet e, det er at e er nøyaktig lik grenseverdien der t går mot 0. Og hvis du ikke er kjent med grenseverdier, så ikke ta det så veldig tungt riktig enda. Dette er bare for å definere tallet e. Det er ikke for å, skremme deg eller noe som helst. Men det er i hvert fall 1 pluss t oppvidde 1 over t. Og mens vi driver og suller litt med det tallet her, så kan vi jo gå litt inn på hva en grenseverdi faktisk er. Fordi det hjelper oss å skjønne hva tallet e er. Litt snedig å være trønder når man snakker om tallet e. Men uansett, det betyr at her kan vi sette inn diverse tall for t, så lenge den t-en her og den t-en der er det samme. Men så ser vi at det er en grenseverdi der t går mot 0, så det er en grenseverdi der t bare blir mindre og mindre og mindre. Så vi kan jo ta et eksempel. Et tall som er ganske nært 0, det er jo for eksempel 0,1. Det er et ganske lite tall. Da vil vi få 1 pluss 0,1. Vi setter inn 0,1 for t, og da må vi sette inn 0,1 for t her også. Og det her blir det samme som 1,1 opphøyd i 10. Fordi 1 delt på 0,1, det er jo 10. Og 1,1 opphøyd i tiende, det er jo 2,59374. Men vi kan jo ta et enda lavere tall, for eksempel t er lik 0,001. Det er jo et tall som er enda nærmere 0. Og her er jo poenget at vi skal gå nærmere og nærmere 0. Så da får vi 1 pluss 0,001 oppi 1 delt på 0,001. Så da får vi 1,001 oppi i, og 1 delt på 0,001, det er jo 1000. Og det her er sånn cirka lik 2,71692. Men hvis vi fortsetter det her og gjør det enda mer nøyaktig, så kan vi for eksempel ta t er lik 0,000001. Og da får vi, vi kan heller bare gå bort hit, 1,000001. Og det blir da opphøyd i en million, som er sånn cirka lik 2,71828. Og det er jo faktisk 2,71828, så det her begynner jo å bli ganske nøyaktig. Men så ser vi jo også at t er lik 0, her kan vi bruke 1 null ekstra, her brukte vi 5, 2, 3, 4, 5, 6. Så da får vi 1,000001 opphøyd i 10 million. Og det er også 2,71828 når vi begrenser det til 5 desimaltall. Så her betyr det at vi begynner å få en ganske høy nøyaktighet, fordi vi bruker tall som er ganske nært 0. Men jo mindre tall du bruker, for eksempel kan du bruke t lik 0,000000000, og uendelig mange nuller. Og hvis du får til å bruke uendelig mange nuller, så ring meg, fordi da har du gjort noe som ingen andre har fått til. Men da skal du også få den nøyaktige verdien av tallet e. Og det er det jo faktisk ingen som kan regne ut, fordi uendelighet, det er jo noe som vi ikke får til å regne med. Uendelig, det er rett og slett en grenseverdi. Så, men det kapitlet vi er på nå, det er jo logaritmer, og hva har det her med logaritmer å gjøre?
Hittil så har vi jobbet for det meste med Briggske logaritmer. Vi har sett at logaritmen med grunntall 10 av a, det er jo det samme som å skrive Briggske logaritmen av a. For det er bare sånn vi har definert det, fordi logaritmen med grunntall 10, den ble ganske mye brukt. Andre eksempel på logaritmer kan jo være logaritmen med grunntall 2 av 8 er lik 3. Her har vi brukt logaritmen med grunntall 2, men så har vi tallet e. Logaritmen med grunntall e av et tall, det kalles den naturlige logaritmen av det tallet, og forkortes til ln. Så hittil så har vi jobbet med lg, nå skal vi jobbe en del med ln, og det er nok den mest brukte logaritmen i matematikk, og faktisk så er tallet e vesentlig mer brukt av matematikere enn tallet pi. Så det var bare for å poengtere at e, det er nok et mye mer sentralt tall enn pi. Og etter hvert som du fortsetter utdanningen din, så kan jeg så å si garantere at du kommer til å være borte i tallet e ganske ofte. Men selvfølgelig, siden vi holder på med logaritmer, så kan vi gå tilbake til hva en logaritme egentlig er. Det er jo rett og slett en annen måte å skrive et eksponensielt uttrykk på. Fordi på samme måte som logaritmen med grunntall 2 av 8 er lik 3, det kan du skrive som, ok, hva er det vi må opphøye 2 i for å få 8? Det er 3. Og så vi må opphøye 2 i tredje for å få 8. Men på samme måte er det jo også med logaritmen med grunntall e av et eller annet tall a, skal være lik b. Og det å ta naturlige logaritmer av et eller annet, det er som regel ikke noe man gjør i hodet. Fordi det er jo vanskelig å regne med irrasjonale tall i hodet, og enda verre er det å jobbe med logaritmer av irrasjonale tall. Så her spør vi oss selv, hva må vi opphøye e i for å få b? Det er a. Rett og slett e opphøyd i a er lik b. Og der gjorde jeg en ganske grov feil. Det er jo selvfølgelig helt feil. Det er e opphøyd i b er lik a. Hva må vi opphøye e i for å få a? Det er b. Hva må vi opphøye e i for å få a? Det er b. Sånn er det. Det er ganske lett å gå litt i sur. Men en funksjon som er veldig sentral i matematikken, det er e opphøyd i x til og den naturlige logaritmen til x. Dette er funksjoner som vi kommer til å jobbe ganske mye med. Så med det så tror jeg vi avslutter videoen her før jeg sier noe veldig feil som gjør at jeg må gjøre alt dette på nytt igjen. Så vi snakkes i neste video.